Ja, da har vi kommet til 4. januar, min mors fødselsdag. Ja, det er vel ingen tvil om at det har blitt høst i Mérida. Se på disse bildene her. Til nå har det ikke vært den eneste sammenhengende soltime i Mérida. Så vi har enda ikke fått tatt oss en nyttårspils på Plaza de España nede hos Jauro. Det er jo litt trist. Det er mye dårligere vær i år enn det har vært i begynnelsen på de siste 3-4-5 årene. Altså, vi trenger temperaturer over 20 grader, og vi trenger litt sol fra skyfri himmel nå for å komme oss etter dette her. Vi har jo blitt smittet av en slags influensa-lignende greie. Vi går og hoster harke. Så vi trenger varmen, vi kan ikke sitte inne hele dagene. Når vi har sol og god varme, sånn at vi kan gå ut uten å bli syke. Ellers vil jeg bare ønske alle sammen en riktig fin dag. Det er vel neppe som har så mye vind og høstlige forhold som oss. Jeg er bare glad at det ikke er snø. Men hadde det kommet snø i Mérida? Ja, det har jo skjedd da. Det er noe som ifølge statistikken skjer hvert 26. år. Jeg håper at vi aldri får oppleve det. Ha en riktig god dag.